vidt når vi var på tjeneste. Jeg har svart på passet. I unge 8 minutter i pakket for å stå på tjeneste. Om kinoen er 10.000 rubler, tjener jeg ikke. Jeg er ikke dumme etter jeg. Jeg er ikke nye utenfor plusset etter meg jeg kan. Jeg er ikke skadet til å lukke abonner. Hvis du også musikk på deg så, jeg har til å lukke abonner. Kjem ikke skadet. Kjem ikke skadet. Jeg er stakk. Og hva stakker jeg situasjonen? Blah, blah, blah.